Hei, det her må være verdens mest spesielle avisannonse. Den sto på trykk i Wall Street Journal i 1. juni 1954. Og der selger de faktisk dødehavsrullene. Og det er en av de største funnene i historien, kan man si. Og der står det på trykk og på, som en vanlig annonse. Det er helt utrolig. Kan lese resten om historien om det i linken under her. Takk.